Jeg gikk jo og bodde ut i Kvalvik, og i Saxon, og i Stremnes i det. Og så det til at som holdt, eller man fyrer sted ved en sånn kjenslo, man føler seg boken av, va? Trøtter og som holdt kanskje et eller annet møtidgen. Ikke egentlig Kvalvik og Stremnes i det, men framman undan, ja. Nei, jeg skal si at det til at i Kvalvik og Stremnes var det sera blod som holdt. Men her hendte noe særstakt i det, som jeg får fortelle der. Noe som fikk mot hjertet er gledest. Jeg kom til et hus, og her kommer en 12 år gammel dronker gengant i møte meg, om en kjøkken trappen her, og hikker på meg, og sier, jeg skal takke møte til. Og ok, skal du hava det? Så rett under Bibelen. Han er oppe bare samme koma, du vet det. Og jeg hører han så færa inn, og han sier ved mamma sin, det er en stor Bibel. Han har ordentlig glævor, du vet. En stor Bibel. Mamma sier akkurat, jeg hører tøvna lei, nei. Men nesten drankeren kommer at han åmer. Og så kører jeg ui, og han spyr meg, har du gjort han? Har du skrivet han selv? Ja. Altså, jeg tøtte han, ja. Og så, han virka jeg ordentlig interessert av ui, altså, ui Bibelen. Han visste at Bibelen var noe holdt størst. Og så kommer vi til et hus, og jeg kører Bibelen av postkassan, og en dronken fyllt meg. Og så ser han kameraten kjøs her i vinduet, vet du? Og kameraten åpner vinduet, og han sier vi han, det finnes ikke noe Bibel. Hæ? Og han fyrer så om han i postkassan og teker henne, og gonger nian til det huset og ratter honom Bibelene inn i kjøkken vinduet. Og tar oppnøet her i hitjetten, tar oppnøet her, og bleia og ordentlig. Altså, dette var noe av størst ting, og en større gave å få. Dette var ikke hva som helst, å få en Bibel. Kommer med over gengant her i regnen og i oljeklæven, nyast til ovast, og gjennom badnavåkne, og dalte avkjøpes bibler ut. Og altså, det som så hendte, det var at jeg vet ikke om den dronken kom ut, men den fyrre dronken, han kommer så, han ganger ikke vimmer, men han ganger nek at han fyrre. Og han forteller så også en argento her, du vet, altså, i samme alder som han, 12 år, og så da. Og dette gjør det med simpelthen så gleden, altså, at bøttene råkner vi at jeg vet at det onkel vetjing her i Kvalvik og Stremnes, begge middelen brødrafolk, og også i misjonshusen i Kvalvik. Så råkner her nekv tryggvande folk, og bøttene suttja foreldrene tja seg, bera Bibelene, og prætiker Bibelene, og elskar Bibelene, og til høyre Guds år, og det er sånn dronkeren her, han gjør det med gleden. Tog at han la meg si det som han prøysa i Guds åre. Legg meg ikke hva det sier. Han prøysa i Guds åre. Og jeg får vise der til at det stender i skriftene. David sier at han prøyser Guds åre. Skal jeg bare lese det på en veien. Salmor 6:8. Salmor 6:8. Vers 4. Miktam av David, ja.
Og i gode vil jeg prysa hans åre. In God will I praise his word. Prysa hans åre. Tror ikke gale vi tog. Og vers 20. Og i gode vil jeg prysa hans åre. Og i herranon vil jeg prysa hans åre. Så trudjar ferir og i skriftene stendur til at David prysa i Guds åre. Det er høylagt. Du kan prysa Guds åre. Det er ikke noe for gjørst du tog, det er ikke avgoda tilbyan. Ja. Så er det Matteus 21, vers 16. Og sødde vi han, høyrest du hva disse sia, og Jesus sier vi tar, ja, heva til aldri lise, utur munnen av pinkobøtnen og brøstabøtnen, hever du fullkommen gjørst, lovprysan. Utur munnen av pinkobøtnen, talvara gamlun, prøysun, slurun, hever du fullkommen gjørst, hast thou perfected praise, hever du fullkommen gjørst lovprysan. Jesus gikk her i Galileo, og ta vaksna folk så slett ikke hva vær her. Ta så oss i undrunne til bare vil du borste forklare det, og legg spotta, og tar lært, og farseerne, og tar skriftlært, og tar ikke med honom, tar vreka av han. Ja. Og bøtnene råpa i tempelen og satt og Hosanna til sonar Davids. Ta var det tar svara misnøkter kvarjer, tar fremst og prestaner og tar skriftlærd. Tar talt du ikke til. Talt du ikke til bøtnene prøys av Jesus. God kommende kjøte, andre personer i 3 øyntene. Han er god. Bøtnene prøys av honom, det er på sitt plass. Og så sværer Jesus at her, her var det aldri lise, utur munnen av pinkobøtnen og brøstabøtnen hever to fullkommen gjørst lovprysan. Ja. Så at det er sindre harsht. Man trøytter av sånn her til vårt. Jeg genga bygd at na bygd. Vi har badnavåkne og regne og alt det her. Og nei, det er et innere batteri som onke tøy avladas det sin dør. Men jeg vil si akkurat som at det som hendte det, at det som dronkeren her egen i øynene, han er finnet en bibel. Og mamman var bare, hon var ikke så. Gud, det var godt. Nå, hon var, jeg hørte ikke hva den sier, men jeg hørte tøvnalei, det var slett ikke positivt, slett ikke noe godt om det, altså. Og ikke godt å si om det. Men han lette ikke henne køva seg, han rann ut til vinen, hva skal jeg, tid av oss du finner en bibel. Og så var jeg til en æra jento. Du finner en bibel. Det var virkelig stortlet, det må jeg si. Amen. Lukka skøyta til på at jeg hugsa i til med en jacket der. Jeg hugsa da flere æra fyrir røysene. Hvordan undalt det ta jeg begynner jeg tøya i 2008, 28. mars. Jeg visste ikke hvordan langt det for å tekka. Jeg snakket vi øyn som at Gunnar Hjemlestad i Norra, som hei tutt King James til norsk, det tok hun 13 år. Og jeg får bare gongt, jeg visste ikke. Og jeg visste ikke om hun får bli prenta, eller nekka som helst, jeg følte bare til at jeg måtte gjøre det her. Nå kommer Bibelen til førja, i 2016, prenta tja Bering Precious Seed i Ohio, og 90.600 øyntøk avkjeipes,
Jeg får i gømsleplås avkjøpes i 2 år. Det har vist seg å være en trobløsje hvordan jeg skulle bære der ut, det er nok så tungar. Men nu fikk jeg langt en sterkan badnavogn, som, jeg sa det bare for meg, knapplega, at her skulle være en paddler, vi sånn kanter rundt om, så 2 esker kunne stande her, og øyne under. Og det har vi brukt nu, og jeg har gjort 3-4 bygder, og en med har gjort Høyvøk, så her 4 bygder til sammans. Og våkneren heldig vel, rygga vel, brottnar ikke til nekka. Og ryggeren som har hevet av funkt, det skal bare trille etter. Men det som det at i år 500 års jubileum siden reformasjonen hendte. Det størst år i år. Og nu kommer reformationsbibelen, Textus og Septus, Ben Chaim, masoretiske teksten i Gamla testamentet, og Textus og Septus i Nye testamentet, tøytelførest, rattlise sejanferer av trimonmånen, kommer til Førja, og det har vært bort avkjøpes til alt hus i landet. Ok, helten er nå, og så sødden helten kommer om 2 eller 3 år. Sødden helten, det har vært sunnare helt av Førjun. Torshavn, Sandøy, Sorøy. Og hvordan underholdt det Faktisk, ikke nekra små bagateller i vrøver. Til føreska King James, hon kan så istidlast vi Luthers bibel, opprunalige Luthers bibelna fra 1545. Og gamle danske og protestantiske bibelna, gamle islandske og protestantiske bibelna. Den danska var fra 1604, den islandske var fra 1546, og King James fra 1611, til henne som jeg tog tøvsaklige. Jeg har bare brukt henne til at hjelpe meg at avstemme og fauta meg, lukka som i teksten, at alt er rett. Ja, og så hoksa jeg til, og det er også at heter au iva fyrst og fyr nekrant hui, at det hender at hvert hus i landen og færøyna avkjøpes bibel, öll fåna avkjøpes bibel, og heter den ratta bibelen. Hon kommer ut avkjøpes, og i hvert hus og i landen, just og i år 2016. Ikke 2016, ikke 2018, men 2016. Jeg vet ikke hva du har suttet, men du har suttet til at hette visselig planlagt i himmelen. God har atlet her. Og det mer størst, det mer en framutkjørettur, at sleppa genga og i oljeklæven, og vi er badnavogne, hus og hus og hus og hus, fra klokkan 2 til 9 kvölde. Ta i genge. Ofta, ja. Her er lov, jeg færre sted klokkan 2, og er ofta hjemme klokkan 9:30. Cirka 2 dager, så det er en vikna. Ja. Og vi har langt bort ut morgenheltene. Jeg råkner vi tog etter for å teka 2 år. Men nøy, lagre langt og minka ned rommene helt. Så det ganger kjøtt. Det er akkurat som til at man hever en benkhøyd i seg at være for slakker og ikke gjøre det noe vel og noe kjøtt og alt det til. Så er det at man hanger i kanskje mer enn nøyot. Men hva så? Hva gjør det? At det skal jo ut. Og så møter man en luttlund prøyse en luttlund slure
som ser nekka størst hos nir, det er mer mer verst enn nekkar PhD-titel kunde være. PhTH, eller hva disse titlene er øyta. Ja. THM, alle så funne titlene. Kan ikke ta affære av universitet og lære jesuitiskan lærdom, alexandriskan lærdom, og prusa gnostiskon, pervertera en handriten ur fjord öld ur Alexandria, som av øyne vi kvart anna, og 3-4 000 plossun og i evangelion aløyna. Kan dette ta? Nei. Reformatørene vreka av alexandrisk handrit i øynkamp. De vil ikke sutja deg. Så det sjå til her er ikke samsvær og her er ikke det er rette teksteren. Han er ikke øynirvise sjálvan. Textus Receptus er øynutvis sjálvt. Og Textus Receptus er ikke bare grikst, men du finner teksttypene tøyda til andre mål, og du vet nær det ble tøyt, det ganger holdt atter til 3 øld, øld, og du hever til versjoner enn, og det er lykka som Textus Receptus. Og du hever valdensar av Bibelna, hon er lykka som Textus Receptus. Reformationsbibelen er den rette. Ja. Og hon er nu kommet ut av føreskon. Bøtnene sutja da, bøtnene føler da. Han gapa i og hei stor eier. Ha? Ja. Ja. Men her var en eldre, det var ikke kanskje 40 år gammal. Og i Stremnese, som øystene takka i virkelig fyr. Alvorlig, altså. Så det er ikke bare spottar her. Men spottaren er nekvur, det var ikke vel. Det er det.